Morgen, gutter. Godt jobbet i går. Ja, nå står elbilen trygt parkert her oppe. Det begynner å flaske seg, ikke sant, Hans Christian? Ja, Hans Fredrik, eller hva, Hans Preben? Hva? Flaske seg? Jo, selvfølgelig. Hva er dette? Det er en rakettfelle. Vi skal finne ut hva de driver og skyter opp der nede. Hvordan virker den? Jo, når raketten passerer den infrarøde leseren, så utløses dette kameraet som er digitalt, og bildet lagres direkte på denne PC-en og kan printes ut. Det kaller jeg high-tech. Ultra high speed. 70 000 bilder i sekundene. Ja, men neppe kjapp nok til å fange opp aksjekursen på Blæserfjell Panorama Apartments. For som en kule. Kongsberg Våbenfabrikk kjøper 18, selger 31. Ja, skål for den nye teknologien. Jo, den nye teknologien kan være bra, den, men det er ingenting som slår de gode gamle metodene. Så som... Ja, hammer og knipetang. Kneskål og tær. Den var god, ikke sant, Hans Christian? Veldig bra, eller hva, Hans Preben? Jo, selvfølgelig. Vi går i romerbadet. Hadde jeg fått kloa av så der karamellgutta, så skulle jeg most dem til bremseveske. Rett skal være rett. Bil tilhører jo Blæserfjell. Ja? Ja. Og ikke tilhører du, da? En sak har alltid to sider, Viggo. Ja, hvorfor jeg sier du på? Jeg er da vel høgger ut av hele mitt hjerte. Ja. Det er mer kald kaffe? Nei. Dere har ikke tid til å krangle hvis dere skal få meg opp i lufta før julaften. Spørs om ikke folk har rett at du bør finne deg noen andre hjelpere. Pss, for noe tull. Selv ikke FN kunne hjulpet meg bedre enn dere. Nå, men FN er noe mer populær enn oss, da. Vi skal ikke høre på kritikken. Det er bare mediene som hisser opp folk. Så ta hverandre i hendene nå. Ta hverandre i hendene! Alt dette der er vel og bra. Men vi har ikke vært i nærheten til antikken enda. Ja, noe er gærlig med noe, da. Du, sist vi var på Glenna, så sa han Ola at han visste hva som var feil. Men jeg trodde han bare tulle. Mener du at? Han kan jo aldri vete. Nei, det er jo intelligente unger. Ja. Men det er jo avansert da, for smårollinger slik. Ja, det vet vi jo ikke før vi har hørt hva de har å si. Nei, det gjør vi jo ikke. Nei! Elektromagnetiske feltet. Har dere ikke hørt om det? Jo. Problemet kommer fra Blæserfjell. Fortell oss noe vi ikke vet, da. Ikke de som bor der, men strømmen de bruker lager et sånt elektromagnetisk felt. De har jo strøm på taket, de har strøm i veien, de har strøm i trærne. Ja. Nå forstår jeg. Det dere mener, det er at det lages et elektromagnetisk felt som presser hansken ut av kurs. Riktig. Ja, er de glupe, de unga? Ja, det der hadde ikke jeg funnet på. Ja, derfor så må vi flytte. Flytte høyre? Nei, jeg tenkte på å flytte utsetningsrampa, jeg. For da slipper jeg å forstyrre så mye opp på Blæserfjell. Altså, vi er flottet til så mye som er julemutter ut av høyre i våre svi, altså. Det er vitt å vite. Nei. Men hva gjør vi for noe da med at det der elektromagnetiske feltet? Ja vel. Jeg har det. Vi må isolere utskytningsrampen. Ja, slik at det elektromagnetiske feltet. Ja. Slik at disse fæle greiene ikke påvirker utskytinga. Åh, du kan være stolt av ungene dine, Synnøve. Ja, det er jo det, da. Jeg tok også lunkelig på den kalde kaffen du hadde med, Jonsen. Åh, varm kaffe. Ja, glad i en påtår, du også. Åh, litt grann i takt. Er det unge lærer slik henne?
Ja, det på slike steller der vi ikke har vært noe særlig da, med skoler etter det. Takk for hjelp, unger. Ja, dette må vi feire. Ja, da skal vi. Vi lager en skikkelig fest på Høgeritomta. Ja. Hallo. Ja, nei, du. Nei, du, det blir litt... Ja. Ja, det er greit, da. Ja, vi talas. Jeg skal bare bort igjennom og... Ha det! Kyss meg midt i kardangen. Sett deg der, der. Du bør ikke ringe meg noe mer. Eldar, jeg vet at det er mye som skiller oss. Men til tross for det så synes jeg du er en veldig kjekk kar, da. Du gjør det, ja. Jeg klemte mellom barken og ven, ja, ma. Jeg forstår det, Eldar. Men du kunne jo flytte. Begynne for deg selv. Høgeri alene. Du vil jo bli din egen sjef. Jeg kunne jo landsatt deg noen ballinger i, også. Ja, og jeg kan hjelpe deg å komme i gang. Ja, vil du virkelig da? Ikke la det bli med tanken, Eldar. Gjør det. Kjøp deg et biloppuggeri. Dette er for noe? En liten startkapital. 100 000. 100 000 kroner? Ja, jeg vet jo ikke nøyaktig hva et biloppuggeri koster. Nei, jeg kan ikke ta imot dette alt for mye penger. Klart du kan det, Eldar. Jeg kan ikke slutte i høyre, Eldar. Kan du ikke? Eller vil du ikke? Jeg vil vel, men... Men så gjør det, da. På en måte, så... Gjør det. Tror du at det er der, Hull? Dere må nok ha på en til. Jaha. Ja, nå skal det bli spennende å prøve en nyutskytningsrampa. Ja, det var synd vi fikk tent lyset i julekranen da, Høgern. Ja, det var litt synd, ja, men den verste batteristrømmen vi har, den må vi ha til handsken, altså. Ja, kanskje den er ferdig, da. Er det bra nå? Nei. Jeg bare tulla. Det holder nå. Ja, den er tulla da. Ja, fint. Er det den karen som kommer? Ja, er de klare for utsetningen? Ja. Ja da, for dette, nå har vi fått ordnet opp etter en elektromagnetiske feltet. Ja, takk. Ja, du skal reise med en gang. Ja, jeg er heldig, så kommer jeg til morgen med jula, ja. Ja, ja, nå må vi bare krysse fingrene. Ja, Jonsen, og jeg skal jobbe overtid på klæden i kveld, vi. Mm-hmm. Får du med det jula, du, så skal klæden være ferdig, den. Får et tempo, det kølla, karer. Balla, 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 baller i luften. Jeg tar meg helt ut. Med mange baller i luften. Og en magasin som lurt. Jeg baller om morgen. Og jeg baller om kveld. Jeg flyger og stresser og maser. Er en balling likevel. I helgen er jeg nudist. Da flyger jeg uten klær. Jeg glommer etter damer. Og bader og surer tær. Og balla, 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 baller i luft. Jeg tagg meg helt ut. Jeg banger baller i luften. Og en magasur som lyst. Balla, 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 baller om morgon. Oh, yeah.
du skynde deg, Høggern. Det både du og ballene som skal opp i lufta, vet du. Så. Vi må komme til dekning, unger. God tur, Høggern. Håper du finner hjulene til sleden. Du klar? Ja, jeg klar, ja. Men er luftrommet klart? Roger. Rud. Julerull, julehjul. Engler daler ned i skjul. Bangala, bangala.